Hei, velkommen til kanalen. Litt annerledes video denne gangen. Mer nyheter om kanalen og meg, sånn sett, enn noen produkter denne gangen. Det har vært et spennende par år å drive denne YouTube-kanalen. Det har vært et spennende par år hvor jeg har fått jobbe sammen med Hikmikro. Og det har da resultert i at jeg har fått en mulighet utenfor Hikmikro-systemet, rent profesjonelt, som betyr at jeg kommer til å begynne i en ny jobb, hvor jeg jobber for en velkjent importør i det norske miljøet, Theno Astro. Jeg da skal jobbe som saksansvarlig. Det betyr jo da i praksis at de produktene jeg kommer til å jobbe med i tida fremover, det er jo da Pulsar og Breitler, Phoenix og resten av porteføljen til Theno Astro. Som jeg gleder meg veldig til, er en kjempekul mulighet for meg til å bevege meg profesjonelt også over i kallet jaktsegmentet, eller jaktbransjen. Har jeg vært 15 år i IT-bransjen, og har vel egentlig letet etter noen nye utfordringer, og var da heldig å komme over denne muligheten fra Theno. Så jeg har valgt å takke ja til det. Dessverre så betyr jo det da at samarbeidet mitt med Norma og Hikmikro dessverre må ta slutt for å bane vei til for andre som da Pulsar og det Theno Astro representerer, som er veldig spennende. Det er ikke noe dramatikk i dette her, utover at jeg nå ikke lenger kommer til å produsere Hikmikro-innhold. Har et veldig godt forhold til Hikmikro Norge, og egentlig globalt, og også Norma. Så jeg ønsker egentlig å takke da alle som på en måte har fått meg hit hvor jeg er i dag. Det vil jo da si spesielt Joakim Deceves fra Hikmikro Norge, som har hatt trua på både meg og kanalen og det vi representerer her siden dag 1. Jeg vil også gjerne takke Norma ved Kai, Tove, Lars-Erik og resten av gjengen der, for at de har gitt meg muligheten til å være med på blant annet Camp Villmark og på jaktfiskedagen i Elverum. Å stå på stand sammen med de har vært utrolig lærerikt og uten tvil en viktig del av det jeg har lært de siste par årene om disse produktene og hvordan, kanskje hvordan salget de fungerer, som blir viktig for meg i min nye jobb. Og jeg vil også takke da Ronny Lavik fra Gonir, som faktisk var den som først plukket meg opp, for å si det sånn, og pekte meg i retning Hikmikro, og sørget for at jeg i hele tatt kom inn i dette her, som igjen da har ført at jeg har fått denne muligheten. Det betyr jo da også at vi må gjøre om litt på studio. Vi må jo ta vekk den trofaste Hikmikro-matta, kanskje ta ned plakatene og så videre. Så vi bra gjør det før vi går videre. Yes, da har vi byttet merke, image, hele pakka. Kanalen, den kommer til å bestå, som før. Jeg kommer til å poste masse jaktvideoer fortsatt. Vi kommer til å fortsette med instruksjonsvideoer, test av nye produkter, egentlig alt det man kjenner igjen fra tidligere med i Hikmikro-æraen, for å kalle det det. Ved siden av så denne jobben jeg har fått nå er jo da en jobb som salgsansvarlig, som sagt, for Theno Astro. Det vil si importøren av Pulsar, Breitler, Phoenix, masse andre kule produkter. Så jeg da kommer jo da til å rett og slett reise rundt til alle butikkene i hele Norge som forhandler produktene, og bistå de med å få de ut til sine kunder igjen da. Det er i prinsippet greia, så eneste forskjellen dere kommer til å merke her på kanalen, det er rett og slett at jeg bruker Pulsar-produkter, og jeg kommer også da til å lage instruksjonsvideoer på Pulsar og ikke Hikmikro i tiden fremover. Så, da må vi vel bare gjøre oss klare da. Tenker vi kan jo begynne med Termion 2. Den skal jeg ta en tur med på skytebanen nå straks, og så skal vi lage en video på den. Jeg kan ikke se og finne noen særlig gode norske videoer på de produktene her ennå, så det blir vel sånn at jeg får nok å gjøre i tida fremover med kanalen også. Så da er det bare å knekke i gang.
Takk for at du så på. Husk å trykke på subscribe hvis du skal få med deg at vi tester alle disse Pulsar-produktene og andre som dukker opp underveis. Takk for nå.